Det var en gång tre musketer. Den ene var modig. Han gør! Den andre var smart. Og den tredje var stolt. Og så hadde de en liten læregutt som alle var glad i. Jødene hører ikke hjemme i Europa. Langt mindre hører de hjemme her i Norge. Høsten 1942 arresterte nazistene norske jøder. Hvor er pappa? Men noen klarte å komme seg unna. Dra til datter Vigdis. Og husk hva vi snakket om. Gavene ligger i kjelleren. Hvem er dere? Det er barna de leter etter. Men hvorfor vil de ta dere? Fordi de er jøder. Målet var å komme seg til et land som var fritt. Over grensen til Sverige. Det vi gjør er at vi smugler over til grensen. Som potetsekker. Du er en liten jente som er kirder. Vi klarer oss uten deres hjelp. Jeg er musketer. Hvorfor skal vi ta så store sjanser for dem? De er folk, og vi er folk. Og folk må hjelpe hverandre. Tyskerne kommer! Det er deres skyld, alt sammen! Daniel! Vi er bare barn. Ingenting er vår skyld. Og vi har bare hverandre. Tre musketer.